Hei og velkommen til NRK Unormal. Veldig skummel video. La oss snakke litt om menssmerter. Noen har ekstreme menssmerter, noen kjenner nesten ingenting. Flaks for dem. Men jeg husker da jeg var yngre, så hadde jeg et par runder der det bare... Jeg har ikke ord. Det var som at noen bare stod med en kniv og stakk meg inn i livmora, og det er jo ikke så digg. Og jeg tror ikke at gutta helt skjønner hvordan det her er. Så i dag så skal vi teste hvordan Stian tåler menssmerter. Stian, hvordan var det å ha mensen? Jeg fikk jo opplevd det blodige sølet med det. Jeg fikk ikke opplevd smertene. Jeg fikk ikke opplevd liksom, humørsvingningene ved det. Så det er jo en litt snever test, men blodet var slitsomt. Smertene som du snakket om, føler du at du savnet det, eller? Ja, litt. Ja. Litt. Jeg har vært alltid interessert når de sier sånn her, at det er kjempevondt. Så vil jeg vite hva det er for noe. Perfekt, fordi det skal vi finne ut av. Jeg løy da jeg sa jeg savnet det, liksom. Jeg bare sa det. Skal vi bare starte? Ja. Så de her lappene skal klistres på, der livmora de skulle ha vært. Livmora mi skulle vært ganske langt nede her. Det var kaldt. Shit, nå blir jeg nervøs. Tenk Jeg er hvis du også nervøs. tåler mer enn meg, da blir jeg så Nei, skuffet. det er ikke en konkurranse. Altså, det her... Alt er en konkurranse. Nei, det er ikke en konkurranse. Det her handler om kvinneverde. Ja, nei, jeg bare sier ting. Ok, jeg skrur på. Er du klar? Å, jeg er skikkelig kvalm. Er du klar? Ja. Trykk da. Klar, Veldig ferdig. godt. Det skjedde Nei, ingenting. jeg trykker ingenting. Men jeg er stresset for det. Jeg stresser for det. Kjente du noe? Nei, jeg kjente ingenting. Jeg er så nervøs, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. To er en dobling. To er en dobling. Da skal Klar, vi dobbelt så... ferdig. Boo! Ingenting. Skjedde ingenting. Nei, ingenting. Er du på 6 nå? Ja. Oi, oi, Nå er vi oi. hoppet over. Klar, ferdig, gå. Der begynner det å... Oi, Der kom det bitte litt. begynner det å kile litt. Ja. Det er litt som om at en Litt som en flue går nyforelsket. opp. Ja. Jeg vil ikke sammenfølge i magen. Det her var uvant, da. Det er jo veldig uvant. Er vi på samme? Ja, 8. Det er for at det skjer mye. Det er som å bli Syns du? kilt der. Ja, jeg synes det. Ja. Er du på 9 nå? Ja. Åh, Kødda du med meg? det gjør ikke vondt. Det er bare uvant. Vi må bare skru opp. Ok, var det på nå? 15? Ja. Nå hadde jeg ikke klart å holde et foredrag. Eller snakke, liksom, vanlig samtale. Ja, nå er jeg seriøs. Men smertene, når de begynner å virkelig ta tak, så kjennes det litt som når man får sting eller hold, at det på en måte, at det kommer sånn sammentrekninger. Jenter gjør jo ganske mye forskjellig. Men du gidder jo ikke gjøre det mens du har mensen. Nei, det er ikke sånn at man har et valg, da. Det kan ikke Du være... har jo det, du kan holde deg hjemme. Det her føles ikke sunt ut. Minner det her litt om mensensmerter, liksom? Det er veldig langt ifra. Ok, men det varierer veldig fra jente til jente, ikke sant? Ja, det varierer heldigvis. Altså, jeg har heldigvis ikke hver måned dritvondt, men det er litt mer sånn at det er kanskje 4-5 ganger i mitt liv der jeg har vært... Det føles ut som at det er døden nær, da. Og så tar man kanskje en Ibux, og så har jeg spydd den ut fordi at jeg har vært så kvalm. Og så har jeg ligget i senga og ikke klart å få noen gode stillinger, noe på baderomsgulvet. Ofte så har jeg sovnet på baderomsgulvet med føttene oppå dasskåla, liksom bare... Og så kjennes det ut som at man driter på seg Ja, det hele kjennes jeg tiden. bæsjer nå. Men det er langt fra 18. Nå er det som en baby som slår meg hardt inn i det her. Jeg klarer å samle meg og være litt vanlig. Ja. Men vi må skru opp litt mer, da. 21 er litt sånn... Det er sånn jeg egentlig har det hver menstruasjon, liksom når det på en måte... Det bare er sånn. 21 er Det er sånn... bakgrunnsstøy. Ja, det er bare bakgrunnsstøy. Ja. Jeg synes jo veldig synd på det, hvis du føler Det er så ikke masse. vondt. Det er ikke vondt. Det er bare mye som skjer. Ja. Når dere har mensen, vet du hva de smertene faktisk kommer fra? Altså, mensen er jo ubefruktet egg. Kommer de og gjør seg klar for å bli befruktet, da? Venter på sædcellen. Hei, sånn, her, sædcelle. Hvor kommer du fra? Og så er det sånn... Ja, du kommer ikke denne måneden heller, da. Ja, ja. Forskylder meg uten vann, blod og slim. Og så sier livmora sånn... Og så tar den tak, da, for å sprette ut all mensen, da. Og så... Og når den da klemmer, så klemmer den for blodtilførselen. Og i blodet så kommer jo oksygenet, og da får ikke livmora pust, fordi at den stenger for alt det her. Og det er jo veldig synd å ikke få pust. Alle vet jo at det er kjipt å ikke få pust. Trynet ditt. Hva er du på nå? 23. Jeg er på 25. 26. Nei, vær så snill. Vær så snill. Det første vi kan gjøre er jo å prøve å slappe litt av
Pust litt. Legg deg litt nedpå her. Føles Få deg litt godt. veldig søkt ut å prøve å slappe av nå. Oi, nå funket det faktisk. Funker det? Ja, hvis jeg bare prøver å ikke bruke en muskel. For å slappe litt ekstra mer av, så hjelper det med litt varme. Kanskje ta seg et varmt bad eller en dusj. Eller en varmepute. Så kan du legge den på magen. Ja, det vil jeg si. Det hjalp litt. Ja. Det gjorde det. Veldig Nå er bra. jeg sammen som deg. Nå er 30 begge to. Med det apparatet her, så er det jo jevnt hele tiden. Bare dum, dum, dum. Men når man har mensen, så er det jo kanskje sånn at en halvtime av, halvtime på. Og så er det gjerne første dagen som er verst, og så roer det seg utover perioden. Og hvis du har masse smerter som ung, så kan det også hende at det gjerne roer seg når du blir eldre. Jeg har hørt at å spise sjokolade, for eksempel, at det Ja. hjelper. Myte eller sant? Du kan jo prøve selv. Å, det var veldig god. Wow. Jeg er i hvert fall på team sjokolade. Jeg synes det gjør at man tenker på noe annet, i hvert fall. Det er ikke sånn at, jeg har en bit sjokolade. Nå har ikke jeg vondt. Det er mer sånn, jeg trenger å trøste meg med en liten sjokolade. Men vi kan jo gå videre til neste tips. Ja. Fra det motsatte av å hvile seg, og bevege seg litt. Du merker at det er mer behagelig å stå sånn her. Ja. Jeg lærte av mamma at det kunne hjelpe med, elegant. At det kunne hjelpe med litt sånn, å skyte litt katterygg og for svai. Det skal sies at de gangene jeg har ligget halvdød i senga, så har det ikke hjulpet en dritt. Oh my God. Opp her nå. Sånn, ja. Ja, veldig bra. Og så svai. Oi, det... Ok, på... det var borte et lite sekund, og så bare kom det tilbake en sånn storm. Tenk deg å i tillegg ha ondt i hele korsryggen, ha liksom, kanskje plutselig fått masse kviser på grunn av at hormonene driver og kødder med kroppen din. I tillegg så er det noe som skjer i avføringa, du får diaré på grunn av mensen. Så er det liksom ikke bare smertene det verste. Men dere kan lage barn, da. Ja, det kan jo du Hei, også, Morten. bare andre enden. Jeg har mensen. Det kan jo også være ondt å ha tampong i, fordi at det blir følsom i hele fetta. Fetta betyr vagina. Det spruter blod ut av fetta Prøv mi. å jogge litt, se om det hjelper. Ja, faktisk. Det hjalp faktisk litt. Ja, litt grann. Det gjorde litt vondt også. Magesmertene eksisterer nesten ikke akkurat nå. Det burde Stian tåle litt mer enn han gjør, egentlig. Men jeg skal la være å si det. Å presse på nå kjennes, altså. Det finnes jo heldigvis legemidler som kan hjelpe til i buks, men husk å ta det med en gang du kjenner at det begynner å murre nedi her, fordi at hvis du venter i mange timer, så er det liksom for sent nesten. Les pakningsforledningen og spør med din lege først, eller din mor eller far. Men mens vi snakker om medikamenter, så finnes det jo andre ting enn smertestillende. Det finnes jo også hormonpreparat, altså prevensjonsmiddel som p-piller, p-stav, p-plaster og p-ring. Jeg har hørt at noen bare hopper over hele mensen ved å bare ta p-piller og sånn. Hvis man hopper over mensen, da slipper man også smertene. Ja, men det er noen som kanskje er litt mer avhengig av å hoppe over enn andre, fordi at noen har mer smerte enn andre. Ja. Men man bør diskutere med lege eller helsesøster, og ikke bare finne på at nå skal jeg gjøre det. Det som er litt interessant da, for tenk at hvis menn var de som hadde mensen, så hadde det jo funtes en pille som gjorde at menssmerter forsvant. Kvinnehelse er ikke like mye fokus som mannehelse, som historisk sett da. Det er jo litt artig å se da, at alt det vi sliter med er jo faktisk mye verre enn det vi tror, fordi at vi bare er vant til at sånn er det. Som mann så skal jeg prøve å representere dere i alle mensensmertesaker fra nå av, ok? Bare hyggelig. Og fortsett å være i skolen og gjøre matte og alle fag. Apropos fag, vi har jo gjort litt sånn fysiske bevegelser. Skal vi prøve å gjøre litt hodetrening? Målet er bare å holde meg opptatt, ikke sant? Prøve å holde hodet opptatt og se om det En hjelper. blanding av at du må holde hodet opptatt og samtidig kjenne litt på å gjøre vanlige ting som alle må gjøre med Ja. menssmerter samtidig. Vi har en grønnes auto. Det skjønte du. Nei. Vi har en grønn bil. Vi har en grønn bil. Nice. Ok, det hjalp faktisk. Der var jeg såpass engasjert at jeg glemte smertene litt. Ikke sant? Og du har lært en ny setning på tysk. Ja. Vi har en grønnes auto. Hallo, ich bin der Spiegel. An der Wand in Familie. Neumanns Badzimmer. Niemand kennt die Familie so gut wie ich. Weil ich sie jeden Morgen in Ruhe betrachten kann. Skjønner du hva jeg sier? Skjønner du hva jeg sier? Forstår du det, liksom? Jeg kan ikke tysk, jeg. Jeg synes du er veldig flink. Takk. Nå lugger det!
Men skal vi prøve å komme til 50 en gang? Greit. Ok, si ifra når du går opp da. Jeg går opp nå, jeg. Ok, 46. Er det sunt? Vet du om det her er greit, liksom? Der er jeg på 50. Og nå skjønner jeg det. Nå begynner det å komme litt krampe i Nå magemusklene. roper det, liksom. 48. Nå kjenner du det. Dette er egentlig første gang at jeg begynner å kjenne det i magemusklene. 50. Oi, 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 oi. Jeg må bare si, Lydia, at jeg er imponert over liksom, reaksjonen din på det her. For du sitter der liksom helt sånn kald som en stein, liksom. Men det her er intenst. Jeg skal jo si at jeg kjenner det jo godt. Det er ikke sånn at jeg absolutt har høyere smerteterskel. Det kan være forskjellig fra person til person, uansett kjønn. Det er kanskje litt mer det at jeg er vant til å måtte leve videre og late som ingenting når jeg har vondt i kroppen. Så kanskje være litt snill med hverandre neste gang du møter noen som har det vondt. Det er nok moral for historien. Nå skrur jeg av. Jeg skrur av. 1, 2, 3. Det var digg. Ekkelt å skru av. At den bare sånn... Wow. Ok, da vet jeg litt mer om menssmerter. Det var interessant. Jeg har litt mer sympati for den delen av mensen, hvis det er sånn det er. Ja, hvis du har lyst til å se meg oppleve den blodige siden av mensen, så trykk her. Og så kan du abonnere på NRK Unormal. Det gjør alle de kule folka. Og du kan trykke på en bjelle. Det er også lurt. Takk. Bye.